Takk for det. Hallo alle sammen. Mye folk, egentlig. Synes jeg har fått to flotte lissepasninger nå. Det ene var jo Bjørn Gullvågs siste innlegg, men kanskje enda mer denne flotte gjengen med ungdommer tidligere i dag, som fortalte oss indirekte i det de sa, hvor utrolig vanskelig kommunikasjon er, og at det ikke bare er et spørsmål om teknikk. Og teknikk, apropos teknikk, det er det den jeg skal bruke, eller er det den? Jeg begynner der. Så får vi se. Ok, jeg leder altså et forskningsmiljø på AUS, og der vi studerer kommunikasjon mellom leger og pasienter, og vi er en ganske blandet gjeng. Det er noen leger, det er en psykolog, det er en profesjonsetiker, det er en språkviter, og det er en sosiolog og en antropolog. Såpass må det til, for så vanskelig er det. De siste 8 årene så har mange av oss sittet og sett på videoer av norsk sykehushverdagspraksis, altså leger og pasienter som snakker sammen. Vi finner noe som ligner på pasientmedvirkning i ca. 30 av 380 videoer, altså under 10%. Og en overvekt av dette skjer i kirurgiske fag, ortopedi eller i gynekologi. I indremedisinske fag så ser vi nesten ikke pasientmedvirkning. Pasienter skrives for eksempel ut med 6 nye medikamenter etter første gangs hjerteinfarkt. Litt informasjon om hvert medikament, men uten nærmere diskusjon. Og hva forteller dette oss? Vel, to ting. For det første at pasientmedvirkning ved beslutninger, altså samvalg, som er det nye ordet, kom litt tilbake til det, fortsatt er uvanlig i praksis, til tross for at det er lovfestet. Og for det annet, at det er stor uenighet om hvilke situasjoner som egner seg for samvalg. Det er faktisk ikke engang enighet om hva samvalg eller shared decision making er. Det er enighet om hva det ikke er, nemlig at legen bare beslutter å iverksette behandling. Men altså, hva er det? Noen mener at det er tilstrekkelig at pasienten er blitt informert og samtykker i behandlingen, veldig vanlig i mange land, formalisert ofte med at man undertegner et dokument før en operasjon, for eksempel. Hvor sikkert er det at de har forstått likevel? Andre mener at det er samvalg når legen har gitt all relevant informasjon, og pasienten bare velger. Og atter andre mener at det er en beslutning man er blitt enige om, eller altså en delt beslutning, shared decision, som du kan hete på engelsk. Og noen mener at bare prosessen er balansert og delt, så er det ikke så avgjørende at selve beslutningen er delt. Det er også uenighet om hvilke kjerneferdigheter helsepersonellet må ha for å gjennomføre et godt samvalg. For bare 3 år siden ble det avholdt en stor konsensuskonferanse med 25 eksperter fra flere land. Det eneste de var i stand til å enes om var at det var nødvendig med relasjonelle ferdigheter og evne til å kommunisere om risiko. Begge deler er innenfor kommunikasjonsfaget. Begge deler er vanskelig og krever mye opplæring og trening. La oss se hva som foregår i våre videoer. Vi ser at legene som forsøker å gjennomføre samvalg, de prøver virkelig. Og det mangler hverken på god vilje eller interesse for pasientens situasjon. Det de derimot mangler er ferdigheter, og det skal de ikke lastes for, for det er ingen som har lært dem det. Så her er noen observasjoner. Pasienten inviteres til å beslutte uten å få informasjon. Legen sier hva han foretrekker først, og spør så pasienten om denne syn. Legen driver mer eller mindre åpen overtalelse. Eller legen sier, dette kan vi tilby, og gir fra seg beslutningsansvaret. Pasientens argumenter ugyldiggjøres, riktig nok på en vennlig og høflig måte. Informasjonen som gis er tvetydig, eller gjentas ofte flere ganger med forandret faktainnhold i løpet av en samtale. Og legen er utydelig når det gjelder hvem som egentlig beslutter. Altså, det er rett og slett slik at legene er forvirret om hvordan de skal etterkomme lovens bokstav. Og pasientene blir forvirret. Og dette skaper utrygghet. Jeg har brukt det norske nye begrepet som Kunnskapssenteret har lansert, samvalg, så langt. Det er et forsøk på å finne en god oversettelse av det internasjonalt brukte shared decision making. Men en utfordring med det norske begrepet er at det kan gi inntrykk av at vi snakker om et enkelt tidspunkt. Nå velger vi sammen, og det vi gjør står vi begge for.
I motsetning til samvalg så viser det engelske begrepet tydeligere at vi snakker om en prosess. Prosessen avgjørende. For et valg det en beslutning, og beslutning utløser et ansvar. Noen problemer knyttet til det? Vel, dere vet alle, når gleder deles, så blir det mer glede. Og når sorger deles, så blir det mindre sorg. Men når ansvar deles, så blir det borte. Shared decision making og samvalg det begreper under utvikling. Vi kan i Norge gjøre samvalg til det vi ønsker at det skal bli. Og jeg mener at det bør bety en tilrettelagt samtale om en medisinsk beslutning når pasientens innflytelse relevant, og det den nesten alltid. Når pasienten ønsker det, blir gitt informasjon i en forståelig form, og det klart hvem av deltakerne som har, kan ha eller bør ha det siste ordet. Ja, så kan man spørre, hvor i all verden kom behovet for samvalg fra? Den vanlige argumentasjonen at det en etisk nødvendighet. Det dreier seg om å ivareta pasientens såkalte autonomi, flott ord, eller rett til å fatte selvstendige beslutninger om seg selv. Ingen beslutning om meg uten meg, som helseministeren sier, en setning som ble publisert allerede i 2001 av Tom Del Banco og medarbeidere, kommer fra en konferanse i Salzburg, og Del Banco fortalte meg at det tror han egentlig at på den konferansen var det en sykepleier i Østfold som kom først med det. Jeg vet ikke om hun i salen. Jeg tror ikke bare det etiske betraktninger som ligger bak. Jeg tror det den sosiokulturelle utviklingen i Vesten med et utdannet samfunn, individ i sentrum, høyt utdannelsesnivå, det virker. Men kanskje allermest ligger årsaken i egenskaper ved medisinen selv. Å gå til legen nemlig ikke det samme som å kjøpe seg ny kaffetrakter. Jeg har valgt dette bildet. Jeg tenker at det kan være et bilde på hvordan fremtiden ser ut for en pasient noen ganger. Den berømte kanadiske legen Sir William Osler, han skal ha sagt at medisinen usikkerhetens vitenskap. Med usikkerhet så forstår jeg, både Osler og meg selv, at det at vi aldri helt kan forutsi hva som hender. Hadde alt vi gjorde alltid gått som forventet, alltid gått sånn som vi i essensen sa, hvem som hadde stilt spørsmål ved våre medisinske avgjørelser da? Men det stiller spørsmål. Helsevesenet oppsøkes i egenskap av å ha eksperter. Vesenet har noe som pasienten ikke har, og som pasienten trenger. Pasienten trenger en god ferjemann. En som ikke nødvendigvis vet akkurat hvor veien går, men som har vært ute før, vet hva som kan skje, og hvordan det kan håndteres. Og da det viktig at legen må skape trygghet til tross for vitenskapelig usikkerhet. Det finnes ifølge kommunikasjonsforskeren Watzlawick to typer samtaler, symmetriske, det sånn veninner på kafé, og komplementære. Og de komplementære samtaler, det der den ene trenger noe som den andre har. Alle samtaler med pasienter i helsevesenet i utgangspunktet slik. Helsepersonellet har noe, og det skaper selvsagt asymmetri, et slags avhengighetsforhold. Den gamledagse legen kunne oppfattes som en ferjemann. Det finnes leger som savner den gamle rollen, der de som velmenende eksperter visste det beste for sine pasienter og forskrev behandling. Men det finnes også mange pasienter som savner denne legerollen. Det nemlig ikke slik at det å være autonom, altså føle seg i stand til å fatte selvstendige beslutninger om seg selv, en fast størrelse. Nettopp når du kommet til at du trenger hjelp fra en ekspert på grunn av at noe galt med deg selv, hvor autonom du egentlig da? Under en workshop i Tyskland i vinter, så jeg stilte dette spørsmålet til forsamlingen, så fikk jeg mange spennende svar, og blant annet ett som jeg vil gjengi her. Jeg føler at jeg blir mer autonom når andre gir meg selvtillit. Altså, jeg blir mer selvstendig av noe andre gjør med meg. Dette en ekstremt viktig innsikt i diskusjonen om samvalg. Den tydeliggjør at vi ikke bare snakker om en kunde som vil kjøpe en tjeneste. Vi oppsøkes fordi legen i kraft av sin kunnskap har stor tillit, og den kan brukes
til å øke pasientens autonomi, men det motsatte kan også skje. Leger har stor tillit fordi de antas å ha makt til å redusere risiko. Og den norske filosofen Harald Grimen har skrevet viktige arbeider om dette. Det dreier seg om et eksistensielt behov, et essensielt behov for trygghet. Og denne tilliten må vi ikke skusle bort. Hvis en moderne lege, som vet at han skal sørge for pasientmedvirkning, ikke har lært hvordan å handle slik vi har sett tidligere av meg i dag, blir det som om to personer reiser seg i en robåt. Situasjonen blir utrygg. Pasientene blir ofte defensive eller perplekse, og vi ser på videoen, «Nei, jeg vet ikke, doktor. Det er du som er legen.» Den moderne legen står i en svær endringsprosess. I våre videoer ser vi klare tegn på at pasientene behandles som kunder noen ganger, det vi kan tilby, ikke sant? Men andre ganger, og mye oftere, får de bare beskjed om avgjørelser som er tatt om dem i møter mellom fagfolk siden forrige visitt. Vi ser at legene noen ganger bruker mer tid på å dokumentere i journalen hva de har sagt, enn på å sjekke hva pasienten har forstått. Og det gjør at det er en viss fare for at pasienter får følelse av ansvarsfraskrivelse fra legens side. Jeg tror ikke det ment sånn, men det jo klart at stadig mer oppmerksomhet om klagesaker og tilsynssaker er nødt til å virke inn på helsetjenestens utøvere også. Og hvordan tror dere forresten det vil virke om legen også i noen situasjoner må praktisere, som Bjørn Gullvåg allerede var inne på, rasjonert medisin? Tilbudet finnes, men ikke prioritert. Nesten hele siste nummer av Dagens Medisin var preget av leger som argumenterer for mer liberal godkjenningspraksis for kostbare medikamenter. Det ikke lett å gjennomføre god pasientmedvirkning i slike situasjoner. For å gjøre det enda vanskeligere, fakta i medisinsk informasjon i stadig endring. Mange leger sliter med å holde seg oppdatert, og selv de som klarer det, har en stor utfordring med å oversette informasjon om risiko i vitenskapelige artikler til språk og bilder som pasienter forstår. Og da må jeg si at det en stor glede å vite at vi har forskere i Norge som jobber med å utvikle elektroniske beslutningsverktøy som leger og pasienter kan bruke sammen når de møtes. Slike verktøy kan også oppdateres ved forholdsvis enkle prosedyrer. Og i Tromsø, som har utviklet den filmen som dere så rett før jeg begynte, så forsøker de å kombinere flere strategier for å imøtekomme alle utfordringene knyttet til samvalg. Og de har tatt i betraktning at i moderne medisin så arbeides det ofte i team, og de har kommet til at det nødvendig både å gi teamene opplæring, pasienten opplæring, og samtidig lage effektive, nesten fabrikklignende prosesser for løpende produksjon av beslutningsverktøy. Og DA Factory betyr Decision Aid Factory. Dette viktige initiativer for å bedre informasjonsgrunnlaget for leger og pasienter. Men samtidig vil det i hvert enkelt tilfelle alltid være spørsmål om når egentlig pasienten, og når føler pasienten seg egentlig tilstrekkelig informert. Det ikke bare spørsmål om nok informasjon, fordi det mange som mistolker, jeg ser det at god informasjon det samme som mye informasjon. Det også et spørsmål om tillit til den som gir informasjon. Vi må passe på at ikke svaret på utfordringene i det krevende samvalgsprosessen ender med å bli rent teknologisk. Medisinens tendens til å omfavne teknologiske løsninger sterk, selv der hvor hovedutfordringen faktisk mellommenneskelige ferdigheter. Og når det gjelder slike ferdigheter, så det utviklet modeller for hvordan legene bør gjennomføre samvalg. Jeg skal her bare vise et eksempel, helt kort. I denne modellen, som begynner ytterst i figuren og beveger seg innover, så legges det vekt på at et samvalg forutsetter at pasienten settes på sporet av at det må foretas et valg. Altså pasienten må på en måte forstå både at det trengs å foretas et valg, og at pasientens syn faktisk viktig. De må ikke bare kastes inn i det. Og som dere ser så det en trinnvis prosess mot en delt beslutning. Denne modellen forbilledlig enkel, og derfor pedagogisk god. Men enkelheten underslår også kompleksiteten. Mange leger som virkelig har lært den tekniske proseduren ganske bra, og det ser vi mange ganger, England har kommet langt, de bommer faktisk likevel, fordi det andre krefter
en ren informationsteknik som spiller sig ut i samtalen. Vi ser exempel på det här också på våra videor. Legen säger för exempel i denna integrationsfasen, alltså den sista fasen, hvor patientens synspunkter har hört, att nej, ja, jag vill inte lägga någon föringer, men jag vill på det starkaste anbefalla dig. Eller ja, hvis du ikke har fryktelig mye imot det, så synes jeg at vi skal. Kanskje ikke samvalg alltid realistisk i disse situasjonene. Og her må vi ta et lite momentum. Elvin, som jeg kjenner godt, og jeg selv og mange andre, nesten alle som forsker på samvalg i verden, sterke tilhengere av samvalg. Og det et problem, for det har medført at store deler av litteraturen preget av det jeg vil kalle en viss overoptimisme. Og jeg tilbøyelig til å mene at mange konklusjoner preget av bakenforliggende, i og for seg idealistiske interesser, men likevel bias, som det så fint heter på forskningsspråket. Det som spiller seg ut foregår på mange nivåer, og jeg har ikke tenkt at dere skulle lese alt dette her. Men som dere ser, så noe på overflaten, og noe og mye ligger under. Det både de konkrete handlinger, det konkret innhold, det det som vi kan se når vi ser at folk snakker sammen, men det også under hva slags relasjon dreier seg om, hva slags personer dreier seg om, og ikke minst hvilke rammer jobber de under. Her mange spørsmål som relevante for kompleksiteten i samvalgsprosessen. Vi mener at det et stort behov for forskning på dette feltet, sånn at vi kan gi helsepersonellet bedre og mer nyansert læring, opplæring, når det gjelder å gjennomføre disse prosessene. Og en læring som ikke bare innebærer teknikk, men også innsikt i mekanismene i denne typen samtaler. Jeg synes at det mange paralleller til kirurgi. Ingen får jo operere alene uten at man trygg på at den uerfarne kjenner anatomien i området, noe som gjør at det alltid gis mye tilstedeveiledning. Men når det gjelder kommunikasjon i dag, så det i praksis nesten ingen som blir sett på. Det blir bare kastet ut. Og praktiskt talt ingen får virkelig innsikt i samtalens anatomi. Det faktisk slik at det en forsvinnende liten del av midlene til medisinsk forskning i dag som går til å utvikle vår aller viktigste arbeidsmetode, samtalen. 2014 var et godt år for samtalen i norsk medisin likevel. Det kom ut, ikke to som det ser ut her, men tre nye bøker, men jeg hadde ikke faksimile av den tredje, som heter Empatisk kommunikasjon. Interessen ute nå for å lære mer om kommunikasjon sterkt økende, og kurs og innlegg blir etterspurt fra det ganske landet. Det skikkelig artig. Vi ser også at helsedirektoratets forslag til ny spesialitetsstruktur innebærer noe obligatorisk videre- og etterutdanning i kommunikasjon. Samvalg, som tema for mitt innlegg, det innen kommunikasjon, nærmest det samme som transplantasjoner innen kirurgi, noe av det aller vanskeligste. Og derfor vil jeg si til politikere og ledere i salen, pasientmedvirkning ved beslutninger kan ikke bare vedtas. Pasientenes helsetjeneste må ikke forbli et salgstriks, men det må følges av en plan. Det går ikke av seg selv. En plan nødvendig fordi vi snakker om en stor kulturendring. Og i en overgangsperiode der gammel og ny tid møtes, vil vi se forvirret praksis. Så spørsmålet, hvordan kommer vi videre? Det må tilføres energi, og den energien må komme til syne, som, og nå bruker jeg et økonomisk begrep for å være litt sånn tøff, en pukkelkostnad i budsjettene i årene fremover. En pukkelkostnad til utdanning, veiledning og forskning. Hvis vi virkelig mener alvor må endre tingenes tilstand, må vi ta inn over oss at det tar 20 år å utvikle en skikkelig erfaren lege som behersker sitt fag. Om kommunikasjon og samvalg skal bli en del av faget, og ikke bare festtalefyll, så det bare å innse at Rom ikke ble bygget på en dag. Så hvis vi mener alvor, om 20 år så vil kompetansen vi etterlyser endelig være til stede hos rollemodellene. Det den ikke i dag. Innbakt i all grunn videre- og etterutdanning, og forhåpentligvis gitt den tid og plass det fortjener. Dette krever omfattende forskning, kontinuerlig utvikling av undervisningsmetoder, oppbygging av lærekorps og læringsverktøy, og selvsagt veiledningskompetanse. Og jeg tror faktisk at selv om det drives en del rundt omkring, så det etter min vurdering vanskelig å få dette til uten at det gis ansvar til et nasjonalt spydspissmiljø som får ansvar for å jobbe tett i samarbeid med universiteter og høyskoler.
Og feltet må på en måte få en status som en vesentlig del av medisinsk virksomhet og forskning. Ikke en liten kladd. Og fortsetter det som nå, det bare er noen enskilde svaler omkring i landet som interesserer seg for medisinsk kommunikasjon som fag, risikerer vi i verste fall at hele tanken om pasientmedvirkning og samvalg kommer i miskredit på grunn av dårlig praksis. Så dette en utfordring til dere alle, og ikke minst til helseministeren som sitter her, som virkelig har staket ut rett kurs fremover med pasientenes helsetjeneste. På dette feltet kreves nå faglighet og ikke bare fagre ord. Vi snakker nemlig om en ganske skjør balanse. Takk for oppmerksomheten.